De fleste kjenner jo til panteautomatene for flasker som i butikken. Det jo av og til sånn når du prøver å få pantet, så får man en sånn alarm. Og en eller annen grunn så putter man inn flaska si, og så tut. Så tror man, ikke sant, hva skjer nå? Hva har jeg gjort feil? Even får et brev fra tanta si på Vestlandet som har prøvd en sånn. Tanta hadde tegnet seg selv og oppfinnelsen. Hun holdt på å putte en flaske inn i et hull. Og så kom det tutelyder ut. Reven og grisungen, de skjønner ikke helt dette med tomflasker. Hvis de skulle hatt en tutomat, så skulle den i hvert fall ikke vært til tomflasker. Fulle flasker er mye bedre. Da kan jeg jo drikke opp brusen. Men hvis grisungen skulle være så heldig å ha en god idé, så er det nok ofte sånn at reven likevel får det til å fremstå som sin egen idé. Men hva er det røret du har satt på? Plystringsrøret vel, sa reven. Du kan få plystring også på min. Så er det kanskje noe jeg har lyst til å skrive om. Da gjelder det å legge det, plassere det foran reven og grisungen da, se hva de finner på. Det går ikke med kongler, sa reven. Hva med furukongler? Nei, takk. Noen ganger går det rett i skogs, og andre ganger så er de for. Det er Per Dybvik som tegner. Uttrykket er veldig presist. Grisungen tenker seg hvordan han skal sitte og få smake på all den gode brusen. Det er ikke noen tvil om at han liker brus. Og hvordan han har fått fram det i streken, det er helt på kornet, altså. Blant annet en fyr her med krøllete hår og briller.